Hva betyr hendene dine for deg? Min sjel ble ikke heil før hendene ble satt i arbeid. Nyttig, skapende fysisk arbeid ga meg en mestringskjensle jeg aldri tidligere hadde vært i nærheten av. Den oppdagingen ble så viktig at jeg bestemte meg for å skrive en bok om henne. Jeg tror nemlig ikke jeg er den eneste som kjenner på et hål i det tilværet som er skapt rundt å kjøpe, heller enn å lage. På veien vokste fram en utedo været aldri hadde sett maken til. Jeg bygde han selv, med mine egne hender. Akkurat hvor vanskelig, kjekt og gjevende det var, kan du lese mer om i boka med berre nevane, et forsvar for praktisk arbeid.